Ja, hjertelig varmt velkommen til dette budskapet vi skal ta for oss av nå. Du lytter til evangelist Ove Jan Ludvigsen som taler over evne, eller foreleser, eller har en B, eller du vil kalle det bibelundervisning, over evnet. Denne antikristens ånd er allerede sterkt virksom i denne verden. Det er noe vi må være helt klar over. At antikristens ånd er sterkt virksom i denne verden. Og vi skal se litt på interessante ting i Bibelen, og hva den meddeler oss om disse tingene. Og mange tror at endetidens urenheter og lovløshet ikke har noe med antikrist å gjøre. Men det er jo nettopp antikristens ånd som er virksom i all den ondskapsfulle lovløshetens aktivitet som ruller over verdens samfunnet i vår tid. Det vil at allerede før han står frem som den falske og djevelske messias som han i virkeligheten er, så er hans ånd virksom. Det er der ingen tvil om. I denne verdens endetid, før Herren kommer og tar sine hjem til himmelen. Og jeg ser frem til den dagen. Jeg takker Gud for at en dag så skal jeg samles med ham i de himmelske saler. Sammen med alle de frelste, mine nådesøsken i Kristus. Og Bibelen sier i 1. Johannes brev 4:3, og hver ånd som ikke bekjenner at Jesus er kommet i kjøt, er ikke av Gud. Og dette er antikristens ånd, som dere har hørt skal komme, og som allerede er i verden. Tenk på det. På Johannes' tid registrerte de antikristens ånd i denne verden. Og det var en kamp på liv og død. Antikristens ånd, den driver et mektig arbeid i denne verden for å infisere folkehavet i sin uløselige nettverk. Og vi leste i overnevnte bibelsitat, og hver ånd som ikke bekjenner at Jesus Kristus er kommet i kjøt, er ikke Gud. Det er ikke noe å bli overrasket over at antikrist ikke ønsker budskapet om at Gud gjorde sin inkarnasjon i legemlig skikkelse, altså i Jesus. For det gir antikrist en ubehagelig konkurrent og rival. For antikrist er selve inkarnasjonen, selve legemliggjørelsen av Satan i legemlig skikkelse. Og dette er årsaken til at antikristens ånd motarbeider at Gud blir legemliggjort i mennesket, i menneskesønnen og Gudesønnen, Jesus Kristus. Da har vi antikrist. Antikristens ånd har bare en hensikt gjennom sitt virke på jorden. Og det er, han ønsker å være lik Gud ved å hjernevaske menneskehavet, menneskemassene. Ved at han er den eneste suverene Gud. Det er det han vil gjerne vaske menneskene med, og innbilde. Men sannheten er den, han er selveste Satan, åpenbart som menneske i menneskeskikkelse. Han omtales i Bibelen også som fortapelsens sønn. Satans sønn, kan man kanskje også si. Og det er det han gjorde, han åpenbart, han er selveste Satan åpenbart i menneskeskikkelse, slik som Gud åpenbarte seg som menneske i menneskeskikkelse i Jesus Kristus. Derfor er det absolutt ikke i Satans ønskeplaner at majoriteten av menneskehavet, av menneskemassene, skal få del i denne bibelske sannheten, at Jesus er Gud, åpenbart i en person, nemlig Jesus Kristus. For du skjønner, Satan selv vil være den ene Gud. Det er det han vil, og det er det han prøver på. Men det klarer han aldri. Guds timeplan er timet.
Det er forutbestemt hvem som er Gud og hvem som ikke er Gud. Og det blir en underbar dag når det skal åpenbares ved det store slaget på Armageddon. Og det som Satan gjennom antikristens ånd og gjennom antikrist har gjort og gjør, det er en åndelig utilgivelig kriminalitet. Og som viderefører politiske og lovløse aktiviteter gjennom den globale politiske fremtidsplanen som antikrist har, alt i antikristens favør. Tenk på det. Og Bibelen sier i Daniel 7:25, han, antikrist, skal tale ord mot den høyeste hellige, som er Gud, og sette seg forre å få andre tider og lov. Her er det den antikristelige lovløsheten tar overhånd i sin fulle kraft, det må vi være klar over. Og autoritet. Det at antikrist skal få andre tider og lover, det betyr at han tilsidesetter lovlydige lover og erstatter disse med nye lovløse lover. Til det bruker antikrist denne endringsformelen. Slik ordner antikrist sin agenda for at det ikke skal kunne sies at han bryter noen lov. Og grunntekstordet for å forandre tider og lov, det er ifølge Strongs gresk ordforklaring på ord 5:4-58, og det er ordet anomia, som betyr å sette loven til side. Og det vil si, når en har gjort loven ugyldig, så bryter en den jo ikke heller. Nei. Dette er endetidens antikristelige ånds ondskapsfulle mektige arbeide for å få verdens folkehav, folkemasser, til å bli hans etterfølgere, og de lar seg dessverre lure. Slik er det at endetidens lovløshet skapes. Og vi ser allerede begynnelsen på dette. I alle de lovendringer som skjer i tiden, alt sammen er forberedelser og tilrettelegging for den kommende antikrist, og denne verdens majoritet av mennesker vil falle for dette djevelske systemet. Uten å blunke vil de ønske antikrist velkommen. Og det vil bli gjort ganske enkelt og rett på sak og rett ut på denne måten. The whole world will cry out, Antichrist, O Lord, we welcome you. And further, they will cry out, blessed are your name. We continue, welcome you. Det er den velkomsthilsen en antikrist vil få når han kommer. Og det er hele verden de vil rope ut. Antikrist, vår Herre, vi ønsker deg velkommen. Og videre så vil de rope ut, velsignet være ditt navn. Og vi fortsetter å ønske deg velkommen. Det er mektige, profetiske begivenheter som ligger foran. Og Bibelen sier i Matteus 24:4-5, Jesus svarte og sa, se til at ingen forfører dere. For mange skal komme i mitt navn og si, jeg er Kristus, og de skal forføre mange. Her har vi alle forløperne som har vært, mennesker som har vært besnæret, inntatt antikristens ånd, har utviklet og forført mennesker over hele verden. Og Jesus har advart oss, formant oss til å være våkne i denne endetidens avslutning. Denne verden vrimler av forførere og av falske profeter som er drevet av antikristens forførende åndsmakt. Derfor så lyder Jesu ord like aktuelt til oss i dag som den gang han profeterte om disse tingene i endetiden. Og la oss gi akt på Jesu ord, det betydningsfulle profetiske ord, om å være våkne slik at ingen får forført oss. Slik at vi kan avsløre alle disse falske profetene
som presenterer seg selv som Kristus, for de er langt ifra Kristus. Og husk, vi skal kjenne ham, Herren Jesus Kristus, på naglemerkene i hans hender. Disse naglemerkene kan ikke Satan gjennom antikristens ånd, heller ikke gjennom sin åpenbarelse i antikrist, kan Satan i antikrist han ikke identifisere seg som den sanne Kristus. Det er umulig for han. Han kan ikke identifisere seg som den sanne Kristus når det gjelder de naglemerkede hender og føtter og såret i siden. Han kan på ingen måte identifisere seg gjennom dette mektige identifikasjonsbeviset som de kristne skal kjenne Herren Jesus Kristus på. Jødene er de som skal kjenne ham, for de gråter sårt over ham, som de har gjennomstunket, står det i åpenbaringen. Og de vil kjenne ham på de naglemerkede hender. Og denne naglemerkenes identitet er det ikke gitt antikrist å kan presentere. For hverken Satan eller hans personifisering, legemlig i antikrist, har aldri dødd for menneskers frelse. Derfor har han heller ingenting å vise til som kan tilkjennegi at han er den ekte Messias, Jesus Kristus, ifra Golgata. Og da er det jo det det er. De må være obs i den tiden vi lever i. Være klar over og obs på all forkynnelse i dag. Hva som blir forkynt, og hva som blir profetert. Og vi må sammenligne det med skriften, og vi må si klart ifra når vi oppdager det som ikke er fra Gud. Så må vi si klart ifra at dette er ikke et så, sier Herren. Samtidig må vi skal være obs på i ånden hva som kommer ifra Gud, og da kan vi slå til og akseptere det og stadfeste det og si, dette er et så, sier Herren. Og det er det vi ønsker, for vi ser ikke frem til å motta antikrister, alt det som følger med han, men vi ser frem til å møte Jesus på skyen, når han kommer. Og dagen er nær, og det er det spørsmål om du er rede. Er du det? Eller skal du bli en av de som blir latt tilbake når bortrykkelsen har funnet sted? Og da vil min appell til slutt, og den er, søk Herren og påkall hans navn til frelse, og du skal bli frelst, fri og løst fra alle djevelens lenker og bånd. Da sier jeg bare halleluja. Jesus Kristus er løsningen. Jesus Kristus er den sanne Messias. Jesus Kristus er verdens redning. Amen. Amen. Gud velsigne deg, og så møtes vi igjen i et senere program. Takk for denne gang. Amen. Amen.